Yo lads, hva skjer? Det var en helt ny video her på min kanal, og i dag folkens, så har vi nå en liten video, en liten Steph Abyss video. Nå nylig kom det ikke som en sjokk at jeg obvious blir Steph Abyss, siden det er jo sikkert noe dere normalt med, vant med at det skjer. Men jeg har blitt så lei av det Steph Abyss her på Heroes at jeg ikke orker mer. Jeg har opplevd det mange flere ganger, jeg har ikke valgt å lage video på det, men denne gangen så gikk det for langt. Som du ser på skjermen her nå, så er jeg banner fra Teamspeaken for grunnet noe Markus har brytt. På Markus sin forrige video, det ser titlene her nå, det er da at han hacket på PvP Heroes. Så kommer en liten snutt av det her nå. Hjertelig velkommen til en helt ny episode på min kanal. I dag spiller vi igjen på PvP Heroes, Nexus-mappet, og dette er en helt ny versjon av hvordan vinne. Dette er hvordan vinne på den best mulig måten og være mest sikker på at du vinner. Det første er at du skal breezele inn til midten, helst gå bridges som jeg gjør nå. Det er veldig smart, siden da kommer det fortest mulig inn til midten på raskest mulig måte. Og i den videoen der, så valgte han å ta med stemmene fra noen fra PvP Heroes. Derfor ble han bannet på Teamspeak. Det gikk ut over meg, fordi de IP-bannet oss fra Teamspeak-serveren. Jeg har ikke gjort noe, jeg må lide av det Markus har gjort. Det er unfair for min del, jeg vet. Jeg har jo støttet PvP Heroes, jeg har masse videoer fra han. Hvorfor skal jeg bli behandlet som en liten sekk med dritt, i forskjell til andre folk her? Det de enkelt kan, er å banne hans unike ID. Lars og flere andre i ledelsen der vet hvordan man banner folk med denne ID-en her. De kunne heller tatt og bannet han etter iden hans, for du har bannet kun enheten hans i stedet for å banne meg også. Det har de gjort før, og det kan de gjøre igjen. Det tar bare litt lengre tid, men de har mulighet til å gjøre det. Og jeg synes de skal i det hele tatt, altså, de skal ta seg tid til å gjøre sånt, i stedet for å Steph Abyss. Dette skjer ikke første gang, dette skjer flere og flere ganger. Jeg er lei av det. Derfor kommer jeg til å starte en ny hashtag. Alle sammen må gå rundt og spørre med hashtag Steph Abyss om nydelig. Skriv det overalt, serveren Teamspeak. Forum til du forstår, altså hva jeg prøver å komme frem til her. Dette gjelder ikke bare meg, det gjelder flere folk. Dere i stabben der har fått alt for dårlig opplæring etterfor den der. Dette skulle vært et grunnleggende trinn for dere å vite hvordan dere banner en unik ID, hvordan dere banner en enhet i stedet for en hel IP. Det er ikke vanskelig, det tar ikke lang tid, du kan søke det opp på nettet hvis det er vanskelig å forstå det. Men jeg regner med at stabben på Videos, de er 15+, dette burde være ting de klarer å søke opp selv. Altså hvis jeg var 15 så hadde jeg klart det. Men hva vet man? Altså, du har moderatere som Furser, altså helt på trynet til mods. Der står den leker i skjermen, you know. No hate Furser, jeg bare, du går der tilfeldig, så ja. Jeg liker deg, Fredrik, jeg var kødda. Du er beste, du er den raskeste modden, men ja, ja. Tilbake til sak. Jeg har gått til et sånt punkt nå, hvor jeg ikke støtter på Heroes lenger. Jeg var med i et utviklingsteam. Det ser du på skjermen her nå, at jeg liver det teamet, akkurat her på skjermen nå, så ser du det. Så nå har jeg livet til utviklingsteamet, siden jeg er lei av det som kommer med Heroes. Jeg har også mistet YouTube-ranken min fordi jeg har oppført meg dårlig i chatten. Ettersom ikke bare noe jeg har gjort, men andre har vært brukere mine og gjort det som jeg har bevis på, hvor de har filmet og gjort det. Men det er min feil, jeg har ansvar min bruker, men sånn går det. Uansett, tilbake til poengene. Heroes, hvorfor akkurat meg hele tiden? Hvorfor oss? Hvorfor skal dere Steph Abyss oss hele tiden? Jeg hadde en avtale med en par moderatere på TS-en i dag, hvor jeg skulle oppforklare en liten sak, altså det med Markus og de personene som da har rettigheter over de stemmene som er brukt, de som har noen rettigheter de stemmene der, som føler seg krenket av den videoen. Jeg skal ha en liten snakk med noen av dem i dag. Det får jeg ikke gjort nå, fordi en eller annen tulling i stabben har tatt og bannet meg fra Teamspeaken. Ja, folkens, det er kanskje ikke så mye, men dette her skjer hele tiden, hver dag. 24-7 så skjer sånn Steph Abyss som det er, sånn sløvt arbeid fordi mods her ikke gidder å moderere ordentlig, og jeg blir helt pist på dem. Først var det PvP Heroes begynte med Steph Abyss, så begynte Golikraft nå nylig. De begynte å prøve å rette opp igjen. PvP Heroes, de gidder ikke rette opp. En liten bilde her kommer nå, så ser du at Jon skrev at han skulle komme opp med en ny oppdatering løpet av august. Det skjer ikke løpet av august, folkens, så jeg vil bare si nå. Jeg beklager for det jeg har sagt til dere at det kommer løpet av august. Jeg beklager så mye for det at jeg har løpet til dere. Men jeg tok det på Jons ord, selv om han sa sånn kind-ish, men jeg har liksom. Og det er ikke alt. Hvis du ser oppe på skjermen her nå, så ser du da at Lorgen er ferdig med all kodingen på PvP Heroes. Han er ferdig med det han skal gjøre med nyoppdateringen. De venter kun på at Jon og de andre ledelsene skal få det ut, noe som ikke har skjedd enda, fordi det er masse feil og sånt. Ikke gidder ta seg tid til å teste. Jeg vet, altså Insta-greier. Samtidig som det, så sitter jeg nå på en bunke fra tidligere Snap-meldinger, sånn som de skal være anonyme nå, jeg vil ikke rette opp, som har gitt meg masse screenshots fra deres Slack, hvor de da sitter og trakasserer andre spillere, inkludert meg. Nettmobber oss, de gidder ikke straffe andre folk, og de lar andre folk som har gjort galt, spesielt, dette er no hate mot dere, Verdant, hadde fått mye shit inn fra Verdant, men Terbe hadde nektet å banne dem, samtidig fordi han også har innrømmet til meg at han har supportet dem, ikke en direkte support på dem, men han har støttet dem mer enn han har støttet oss i forskjellige saker, og han har vært en Verdant supporter-ish. Jeg vil ikke si så mye mer på det, siden det er en privat sak. Ellers
så er disse slap-bildene her mye, mye drama som kommer ut. Det er mye drittslenging der. Utrolig mye drittslenging fra stemmen her mot spillere. Helt vanlig dere som ikke har gjort en dritt, for eksempel. Jeg har gjort mye da, men mange som har gjort en dritt som har blitt skrevet ned. Jeg kommer til å release alle de meldingene hvis det ikke skjer noe på søren snart. Hvis jeg ikke får svar på hvorfor dere akkurat må stepabuse mot meg. Jeg vil ha et godt svar på det fra dere i ledelsen der. Jeg gir faen i hvilke moderator som kommer til å svare. Jeg vil ha fra ledelsen hvorfor det har behandlet meg som shit. Når jeg har prøvd og prøvd i flere, i snart over ett år, og prøvd å gjøre noe positivt for serveren her. Jeg vet å lage noen par expose-videoer, men alt det positive jeg har gjort for serveren her, hvis du ser på kanalen min, har flere hundre videoer fra serveren her, og jeg prøver å ta også frem et positivt bilde av serveren. Hva får jeg igjen for det? Dere staff abuser meg. Det er ikke gøy for min del som YouTuber. Jeg vet at jeg nå holder på å slutte med YouTube, men dere minsker motivasjonen min, og når dere minsker motivasjonen til en YouTuber hvor folk ser på han, og det er jeg som gir innblikket til flere folk her på serveren, jeg har ikke kommet hit for å få inn flere spillere. Jeg har kommet hit, og de ga meg YouTube-rank tilbake for at jeg skulle prøve å liksom få informasjonen til dem, og beholde de vi har igjen. Når de ser at dere staff abuser meg, så tenker de det samme. Hvorfor skal de ikke plutselig bli staff abuser mot dem? Hvorfor skal de ikke plutselig behandle meg sånn? Kanskje det skjer med dem også. Dere gir et negativt bilde med å gjøre sånn her. Spesielt mot sånne YouTuberer som oss. Jeg vet vi tar det blåser opp nå. Jeg kunne helt tatt en privat sak med dere på Tinsvik, men nei, jeg er bannet. Fredrik nå sa at han tok det opp videre. Jeg tror det er takknemlig for det, Fredrik. Tusen hjertelig takk for at du gadd også ta dere til deg og faktisk ta det opp nå. Men jeg regner ikke det kommer til å bli behandlet for et par dager, så det er no point i det hele tatt. Men en positiv der, Fredrik. Tusen hjertelig takk for at du gadd å gjøre for meg. Ikke Fursil. Så folkens, den lille hashtaggen, hashtag staffabuse og nylig, jeg vil se det overalt. Vær så snill, gjør meg dette den siste tjenesten her. Jeg vet ikke om de kommer til å ipbane meg til slutt, fordi broren min har oppført seg som en drittsekk på serveren her, og gjort masse ulovlige ting det siste. Jeg vet ikke om det kommer til å gå ut for meg, men jeg vil det siste igjen se noe. Hvis du har noen gang likt meg, støttet meg, eller vært en av de jeg har sagt der, eller vært en nylig Army-medlem, så vær så snill, gå på serveren, skriv hashtag PPL, Staffabuse og nylig kommer til å komme her nå. Dere kommer til å risikere å bli myta, kanskje permyta, men hvis du er enig i det jeg sier, hvis du støtter og, det å få en slutt på den Staffabusen her, så gjør det. Vær så snill, gjør det. Jeg vet det er mot reglene, men jeg ber dere gjøre det nå, fordi de må innse noe snart. Det er ikke greit hvordan de holder på, og noe må skje her. Så folkens, til du som tok og bannet meg fra Teamspeak, eller Markus, jeg er faen i hvem du er. Du er sikkert en null, sånn som jeg er, siden vi alle er null. Bortsett dere null, men det er kule, men ja. Jeg faen i hvem du er, ikke kom og skrive noe unnskyld, du kan gjerne være anonym, men vær så snill. Det holder nå, altså. Du er 15, ikke gidd å gjøre det mer. Og jeg vet jeg lager en dramasak nå, jeg er drama queen, men jeg lager ikke dette for min skyld, jeg lager dette for deres skyld, siden de hører ikke på dere. Jeg setter dere skrive innlegg på forum og sånt, de gidder ikke ta det til seg, de bare sier ja, ja, vi tar det videre. Modsa, det blir aldri tatt opp i ledelsen. En rekke screenshot, over 100 screenshotter fra Slack-samtaler, hvor de har tatt oss og snakket dritt, behandlet andre folk, jævlig dårlig på søvnene her, vi kommer ut nå, hvor de da har kødda med privat informasjon, hvor de har kødda med private søknader, hvor folk for eksempel har innrømmet at, ok, kanskje han der hadde en sykdom, la oss ta sykdom ADHD for eksempel, de har gått rundt og kødda med at en spiller har det. Sånne ting har de gjort på Slack, og det har jeg bilder av. Det er også den PPL-staben her er, i det hemmelige. Jeg vet mye av det. Det er flere av moderatene som har sluttet nå nylig og før, som har tatt og liket det her ut til meg. Jeg har ikke valgt å laste opp enda, fordi jeg hadde et håp på denne serveren her. Jeg kommer helt til å gjøre det, for jeg får et godt svar. Hvis det svaret jeg får av ledelsen er godt nok, så kommer jeg til å la være å release det, eller så kommer jeg til å release det. Men, ta dette imot, folkens. Deilig har de samme bildene. Jeg avgjør ikke hva han gjør. Jeg er mest sannsynlig så er 99% sikker på at han kommer til å release alle bildene, men jeg kan prøve å snakke til ham fornuft, hvis dere Steven gidder å høre på meg denne gangen, men jeg kan ikke love dere noe. Men han sitter på samme vis som meg, og dere vet hvor ustabil han har vært i det siste, hva han har gjort, og hva han kan gjøre. Dere kan si vi mener at vi er små YouTuberer, at vi har liten effekt på serveren, og det vi gjør ikke betyr en dritt for dere, men vi er en stemme for folket. Jeg prøver å snakke for de som er enige i meg, og da håper jeg også at dere på serveren der kan støtte meg med å skrive en hashtag spam, eller hashtag PPRO Staffabuse on nylig for å støtte denne saken her. Ellers så har jeg ikke så mye mer å si til dere for PPRO nå. Jeg har mistet min YouTube rank, jeg vil ikke komme med informasjon om det, men jeg hacket ikke, jeg har vært litt kokk i chatten, men det er ikke jeg som har spilt på bruken min, det er andre, og jeg har også bevis på det, men jeg tar på meg det, jeg legger meg flatt på det, og jeg bare sier beklager for det PPRO hvis dere har sett noen stygge kommentarer fra meg. Ellers,
så vil jeg også ta opp en liten video som er tatt fra meg, recordet fra meg på Teamspeak, noe som også er ulovlig gjort av en fyr, en taper som heter Venop. No. Kommer opp i skjermen her nå. Kjæsten til taperen Venok. Yes, mouse! Yes, mouse! Yeah! You exposed, bitch! You exposed! If you got no games, you exposed, bitch! You exposed! Han lagde en video hvor jeg satt og snakket dritt om noen i Verdant. Jeg bare si, ja, jeg snakket dritt om to stykker i Verdant, fordi de har nå sittet i et halvt år og snakket dritt om oss, om familien min. Jeg snakket dritt om dem i en privat samtale. Det var ikke så drøyt det, jeg sa en drøy ting, men jeg snakket dritt om dem i en privat samtale som ikke var offentlig. Ingen fikk høre det. Motsetning til de som har gått rundt på serveret, spammet YouTube-kanalen min, spammet kommentarer, spammet altså overalt i offentlighet, gått rundt og snakket dritt om oss og trakassert min familie og meg i offentlighet. Motsetning til de, motsetning til meg som gjorde en privat samtale med et par andre, hvor en da satt og rekorda. Til deg, Venok, jeg er i faen i om jeg er 18 eller ikke. Jeg tar en vestre og sier at jeg kommer til å møte dere i IRL, eller være med dere i IRL, så jeg gir faen hva jeg sier. No. Det er et sitat fra vestre, vestreguden. Jeg tar til Verdant-kanalen forresten, gå og søk på den. Og dette er helt legit. Bra videoer, jeg ser på dem, jeg har abonnert på dem, så hvorfor ikke dere? Uansett, tilbake til topic. Jeg bare beklager overfor Lighter og Nico og Ruben, jeg vet ikke hvem som ble offendet for at jeg gjorde det. Men jeg synes dere selv skal tenker litt om hvem som er venn deres, ettersom sensuell også snakker, og ja, det kan jeg ta med han privat på skolen. Og til de andre som ikke er klar over det, velkommen til Believe Yes Verdant, det er shit-talking. Men jeg gjør det ikke offentlighet, jeg gjorde en privat samtale, så det er ikke noe bedre, men jeg tar hvertfall ikke å prøve å få det offentlig og få flere til å gjøre det. Jeg bare sa min mening der og da. Jeg var trøtt for å se på kvelden, men unnskyld, I guess, noe dere aldri hadde sagt til meg uansett. Så her står jeg nå og beklager meg for det jeg gjorde. Så ja. Ellers har jeg ikke så mye mer å si den vinneren. Den ble kanskje litt for lang, jeg vet ikke helt. Men dere får avgjøre hva dere synes om denne saken her. En like, for en like er like en supporter for det her. Stopp, Pupyros, derfor abuse. Vær så snill. Peace out.